down, bitches. Dette er en video som jeg har blitt spurt om overraskende mye, og jeg kan skjønne hvorfor. Før du trykker vekk på grunn av at dere ser at det står annonse opp i hjørnet, så vil jeg bare si at det er ikke produktene jeg bruker i ansiktet som jeg får tilsendt. Det er en spesiell haul som kommer i midten av videoen, som er fra et sted som jeg aldri har bestilt klær før, som jeg har fått tilsendt. Og det er derfor det står annonse. Ikke på grunn av produktene i ansiktet de har brukt penger på selv. Tror du seriøst at hudprodukter hadde sponset meg? Neppe. Så i dag skal jeg vise dere min hudpleierutine gjennom en hel dag. Og dere husker kanskje første gangen jeg viste meg uten sminke på YouTube. Videoen er kalt Er jeg vakker? Det er hvor jeg viser at jeg tar av meg extension, sminke, og så sitter dere igjen med det som er meg på ordentlig. Og jeg har ekstremt dårlig hud. Det har jeg hatt kjempelenge. Tror jeg har hatt det helt siden 7. klasse, kanskje. Og det som jeg synes er så morsomt i den videoen, der hvor jeg har lagt ut hvordan jeg ser ut, så er det så mange som sier, åh, du burde prøvd å ta på en ansiktsmaske, fordi det hjelper veldig. Eller, du burde prøvd en gang også å ta på en skrubb. Akkurat som at jeg ikke vet hva en ansiktsmaske og en skrubb er. Det er ganske vanlig å tro at det er de som har dårlig hud, er dårlig med å rense huden sin. Det skjønner jeg veldig godt at folk tror. Men nå skal jeg fortelle dere noe. Jeg bruker 3 forskjellige tretrinsrens. Så 9 forskjellige produkter i løpet av en hel dag. Og det gjør jeg hver eneste dag. Og hvis jeg en dag glemmer ett av produktene, eller ikke har mer igjen av ett av produktene, så blir huden min dobbelt så ille som det den er nå. Så hvis dere tror at det her er dårlig, altså nå er egentlig huden min bra. Så dere kan tenke dere. Så hvis jeg går glipp av en rutine eller et eller annet, eller jeg har vært ute på byen og jeg ikke tar av meg sminka, vel, da kan jeg bare angre dagen etterpå, fordi da er helvete løs, og da tar det så lang tid før du går tilbake til normalen. I tillegg så er huden min sånn at hvis jeg bruker de samme produktene over veldig lang tid, så blir huden min immun mot de, så jeg må bytte hudrutinene. I tillegg, så se på kostene mine bak her, så må jeg vaske kostene mine nesten etter hver gang jeg bruker dem. I tillegg, i stedet for å vaske den der beautyblenderen min hver gang, så klipper jeg vekk det møkkete. Så den er helt tom for bakterier når jeg tar den på huden. Så det er ting, jeg gjør så mye for å prøve å få huden min så bra som overhovedet mulig. Og det å høre at folk sier, vet du hva, du burde prøve å vaske huden din litt. Så tenker jeg, shut the fuck up! Og det er jo ikke noe hemmelighet at det her er den store grunnen til at jeg ikke vil gå uten sminke blant folk. Men det går fint. Sånn her ser jeg ut, og jeg er heldig som har et ansikt, holdt jeg på å si. Jeg starter med den første rutinen, som er da med en gang jeg våkner. Det er før jeg begynner å vaske, det er før jeg drar på trening, det er før jeg spiser frokost. Dette er med en gang jeg våkner. Hvis jeg går rundt om morgenen og lar huden bare være med en gang jeg våkner, så kommer den til å danne kviser bare på den lille tiden fra da jeg for eksempel våkner til jeg begynner å spise frokost. Det er helt sjukt, så med en gang jeg våkner, rett inn på badet, og vaske meg, og alt sånt. Så det første jeg gjør da om morgenen, er å ta hårbørsten min, jeg grer, og setter det i en lav hestehale. Så tar jeg et pannebånd, for å få håret godt vekk fra ansiktet. Pannebåndet skal helst ikke være nær ansiktet mitt, så det er klar for rutinen. Det andre jeg gjør da, er å ta lunka vann i ansiktet. Hver gang jeg skal ta vann i ansiktet, så er det alltid lunka. Det er ikke for varmt og ikke for kaldt. Så skal vi ta denne Fine Flowers Milk, som er en cleanser fra L'Oréal Paris. En pump av den, og så tar jeg den over hele ansiktet mitt. Denne cleansingmilken her er egentlig til tørr hud, og jeg har fet hud. Den trenger fortsatt moisturizer, selv om den er fet. Og tar vekk det. Og så må man ta et helt rent håndkle, og så padde hele ansiktet. Ikke gni det nedover. Så skal jeg ta fra det samme merket L'Oréal Paris, skal jeg ta denne Fine Flower
Toner, som er en toner for dry and sensitive skin, igjen, akkurat som den forrige. Og jeg har jo en blanding av alt, så jeg må ha alt. Så tar vi noen helt rene cotton pads. Jeg pleier å ta opp til 3-4 stykk. Kanskje 3-4 dråper på den. 5 ble det. Og så drar jeg det oppover, aldri nedover. Og etter jeg da har gjort det, så er det bare å vente til det har tørket godt inn. Imens jeg venter på det, så pleier jeg å pusse tennene. Nå som huden er helt tørr, så skal vi vaske hendene igjen. Veldig viktig at alltid når hendene skal ta på ansiktet, så må det være helt rent. Alt må være rent som skal i nærheten av ansiktet. Ganske kjedelig, ja. Skal jeg da bruke denne Day Moisturizeren fra Rituals. Det jeg liker med produktene fra Rituals er at det inneholder ikke mye annet dritt. Det er ganske rene produkter. Jeg gidder ikke å bruke så mye, for jeg vil ikke få for mye fuktighet nå som huden min er såpass fet. Så drar vi det oppover. Så skal vi videre til under øynene, og da bruker jeg denne fra Ole Henriksen. Ta på med ringefingeren. Åh, den lukter så godt, lukter appelsin. Og det er da den første rutinen i løpet av dagen. Så etter det her så går jeg og spiser. Har en veldig stor flaske med vann som jeg må komme meg gjennom før jeg drar på trening. Nå er det litt senere. Nå har jeg trent i tillegg til å sole meg. Og så har jeg dusjet, selvfølgelig etter trening. Og nå er vi klar for en ny runde med litt hudpleie. Der, nå ble det veldig mye løp bare der, men sånn er det. Da er det viktig å ha et nytt, rent håndkle. Så skal vi begynne med å rense huden og gjøre den klar for en litt dypere rens. Så da gjør vi først ansiktet vårt. Så skal jeg bruke denne som heter Total Takeaway. Det er som en rens samtidig som det er en ansiktsmaske. Så jeg pumper bare 3 pumps. Den her bruker jeg 3 ganger i uka, tror jeg. Så tar jeg det over hele ansiktet. Så lar jeg det sitte der i cirka 3 minutter. Nå har det gått 3 minutter, og da ser masken sånn ut. Det jeg pleier å gjøre etter da, er å bruke rene hender, selvfølgelig, og massere da dette innover. Oi, til boblene er helt vekk. Men dette skal du også rense av. Etter vi har tatt vekk det, så må vi gjøre ansiktet vått igjen, fordi nå så skal vi bruke skrubb. Jeg bruker denne i dag, som heter Be Berry Sassy. Ansiktsskrubber er jo egentlig veldig harde mot ansiktet, så jeg anbefaler kanskje å bruke en skrubb 2-3 ganger i uka. Spørs litt hvor sensitiv huden din er. Aldri påfør skrubb på tørt ansikt. Det var ganske mye. Jeg trenger absolutt ikke så mye som jeg tok nå. Og så i sirkel rundt hele ansiktet. Det er veldig svagt. Med lunket vann. Det neste vi skal bruke nå er en toner. Og denne er fra merket Clear Start fra Dermalogica, heter det det. Så skal vi spraye dette over hele ansiktet. Så lar vi det bare virke. Dette er jo det jeg gjør før jeg tar på sminke, for å gjøre huden min klar for sminke. Og så er det veldig viktig før neste, alltid ha rene hender når du skal drive med ansiktet. Fra samme merke som heter Clear Start. Dette er en matte moisturizer oil clearing. Noe som selvfølgelig er perfekt, jeg som har oljete hud. Da tar jeg kanskje så mye, er mer enn nok. Og det siste trinnet denne runden er igjen den samme øyekremen. Så da lar jeg dette virke inn mens jeg for eksempel spiser middag, eller jeg redigerer, eller jobber på en eller annen måte. Så når jeg er ferdig med det, så begynner jeg å sminke meg. Som jeg nevnte tidligere i videoen, så har jeg også et par innkjøp jeg har lyst til å vise for dere. Denne gangen så er det fra en butikk som heter Chiquelle, tror jeg, eller Chiquelle. Jeg er ikke helt sikker på hvordan man uttaler navnet. Det er i hvert fall en veldig jentete klesbutikk, og den har i tillegg
sko og tilbehør. Jeg var så heldig og fikk velge ut et par antrekk derifra, og det var utrolig mye fint der. Og ja, jeg har selvfølgelig en kode. Hvis du bruker koden Cornelia20, så får du 20% off på ditt neste kjøp. Koden varer kun i 5 dager, så etter den videoen her så har dere 5 dager på dere til å bruke den koden. Det første jeg har lyst til å vise er et beige set, som har en sånn crop top med lange armer, og dette stoffet er så mykt. Jeg elsker denne rosa nude fargen. Så følger det også med en av de deiligste buksene jeg tror jeg noen gang har prøvd. Den har en veldig stretchy og tykk strikk i livet, som jeg elsker. Jeg hater når strikker er sånn tynne og flipper rundt og aldri holder seg på plass. Og så er bena gigantiske, og den er så behagelig og kul. Og jeg hadde på meg dette antrekket her om dagen med hvit caps og solbriller, og du ser ut som en diva, men samtidig så er du comfortable as hell. Så har vi en kjole som jeg tror at de fleste kommer til å bli sjokkert over at jeg har valgt ut. Men jeg synes den virka så søt, og den er ganske lang til meg som er, jeg er 1,66. Den her går til litt under leggene på meg. Det som jeg gjorde når jeg prøvde denne, var at jeg kneppet opp de 3 øverste knappene. Så den fikk på en måte en kløft litt som den kjolen her. Så den ble fremdeles meg utrolig deilig kjole nå til sommeren. Og så det neste er en sort topp. Ser sånn ut. Denne har jeg allerede hatt på meg ute, og jeg fikk mange komplimenter av venninne mine. Det er en crop top, så den har en sånn tykk strikk her over puppene. Og så har den gjennomsiktige puffy armer, og jeg matchet denne med noen svarte bukser og gullsmykker, og den så kjempesøt ut. Neste jeg fant meg, som jeg har hatt lyst på så lenge, er et silkeskjørt. Jeg kjøpte denne i fargen sort. Dette blir så søt med en svart liten crop top eller en hvit genser når det begynner å bli litt kaldere. Og jeg synes dette er et klassisk piece som absolutt alle burde ha i skapet sitt, hvis du spør meg. Og denne er i tillegg ganske billig, men samtidig bra kvalitet. Og jeg gleder meg masse til å bruke det. Så igjen, en kjole som ikke er veldig meg å kjøpe, men som jeg ble så glad for at jeg valgte når jeg prøvde den på. Det er denne sennepsgule kjolen, som har en knyte rundt livet. Lengden er sånn cirka til nesten knærne på meg. Og fargen, overraskende nok, passet meg ganske bra. I tillegg så ser du veldig brun ut i den. Bare se for deg denne med en stråhatt nedover stranden med noen sandaler kanskje. Det siste som jeg valgte fra butikken er denne snekkebuksen, som dere kanskje har sett på Instagram før hvis dere følger meg på Cornelia Thorsen. Buksene er perfekt i lengden. Stoffet er mykt og litt sånn tungt. Den har gigantiske lommer, og dette er garantert favorittingen som jeg bestilte. La oss fortsette videoen. Da er jeg tilbake igjen etter å ha levd en vanlig dag. Hvis dere lurer på håret mitt, som jeg akkurat har fått fikset, så er det selvfølgelig min venninne Melinda som har fikset det. Alt om henne er i beskrivelsen, og hvor dere kan få timer også, så det er bare å sjekke ut det. Så det er det siste hudpleierutinen i løpet av dagen, som er rett før jeg legger meg, og denne er også den mest intense, for det er nå vi skal rulle nåler inn i huden min. Kjempedeilig. Jeg starter med å ta vekk sminken med bare noen simple wipes. Som dere ser, så reagerer ikke huden min bra på de i det hele tatt, men det er bare for å få vekk overfladisk sminke, kan jeg si det. Og før jeg starter, så liker jeg også å forberede denne rullen. Som dere ser, kanskje, så har den pitt små nåler rundt hele. Og selvfølgelig, når noe skal inn i huden, så må det være rent. Så da får du med en sånn her som er fra Swish Clinic, som er en cleansing spray som bare ser sånn her ut, en liten tube. Det er viktig at den får spraya seg ordentlig godt rundt. Så legger jeg den bare sånn til tørking. Så det jeg liker å gjøre nå er å begynne på leppene. Denne skrubben som vi skal bruke, som er fra Jeffree Star i smaken Lemon Icebox Cookies. Så tar jeg ganske mye av den. Og skrubber sammen. Og det beste med den her, etter at du har skrubbet ferdig, kan du spise det. Så skal vi ta den som jeg også tok i begynnelsen av dagen. Og veter ansiktet litt først. Veter er så stygt ord. Så går vi videre til denne fra Garnier, Skin Active Cleansing Water. Den her bruker jeg hele tiden. Den har jeg brukt kjempelenge. Den her passer for alle hudtyper, og den er veldig bra. Så tar jeg 3 cotton pads, så kan du bare ta på toppen litt grann.
Og så går det gjennom på alle, så da trenger du ikke så mye av den heller. Den finner alltid litt møkk. Sånn. Så lar vi det tørke inn, og imens det tørker inn så pleier jeg å pusse tennene. Og så tar jeg da på Carmex, som jeg synes er det beste for å fukte leppene. Nå skal vi videre til den som gjør litt vondt. Så nå har jeg vasket hendene mine veldig godt. I tillegg så har jeg tatt på antibac på hendene mine. Dette anbefales ikke for deg hvis du er veldig ung, eller hvis du ikke har veldig problematisk hud, eller at du har rynker, eller noe sånt nå, fordi dette er litt intenst. Nå har jeg da sprayet den. Viktig at du ikke tar på den, fordi da kommer det bakterier på den. Du skal ta den oppover, rulle oppover rundt hele. Og etter det så skal du ta et serum som er for det første veldig dyrt, så jeg har ikke råd til å bruke den her hver eneste dag. Så når jeg ikke bruker den rett før jeg legger meg, så bruker jeg denne Pure Face Oilen fra Rituals, som er kjempegod hvis du har lyst til å våkne opp med helt babyface. Og jeg er veldig pyste med det her, så dere kommer til å se meg nesten begynne å gråte, og Oh my god, det ekleste min her er at du hører at den stikker hullen. Oh my god. Tar cirka 1,5 pump med den over hele ansiktet. Da får du rulle. Dette er den tingen som jeg helst skulle vært foruten. Sånn, og da merker man liksom at det blir litt sånn stivt med en gang. Det siste vi skal gjøre før vi skal gå og legge oss endelig, er å bruke den igjen som jeg har brukt 3 ganger i dag under øynene, for du skal selvfølgelig ikke rulle den der greia rett under øyet ditt. Og der er det. Så det er det jeg hadde for denne videoen. Absolutt ikke ta alt jeg sier som noe som du burde gjort. Du burde absolutt gå til en hudpleier og høre om råd til din hud, fordi alle hudtyper er forskjellige, så du må finne den rutinen som passer best for deg. Jeg har bare lært meg opp gjennom årene. Dette er den rutinen som beklageligvis passer best for meg. Det er veldig mye jobb og veldig mye styr, og man blir utslitt. Men det er verdt det. Men uansett om du er en kvise eller to, eller du er sånn som meg, som har veldig problematisk hud, det gjør ikke deg til en mindre vakker person. Det viktigste er at du er snill. Hvis du likte denne videoen, så vær så snill, like, kommenter og abonner, for her er det part hver eneste torsdag og søndag, og det har du ikke lyst til å gå glipp av. Bye, bitch!